Hei sann og hopp sann, Mikael her, og ja, nå er det første gangen jeg på en måte er litt Minecraft på en måte, av vikingskipet i bygginga. Det jeg skal gjøre nå på en måte er, hver episode blir sånn cirka 5 minutter, kanskje mindre, det, eller litt mer kanskje også, i tilfelle. Men altså skal jeg bare, jeg har noen par livecoms innimellom, og da blir det ikke speedet opp, men i bakgrunnen her nå så ser dere speedet opp gameplay. Og det akkurat nå så har jeg, akkurat der nå, så har jeg fått Minecraften opp, og det legger litt iblant, jeg ser det, jeg vet ikke hvorfor, det må være noe med recordinga, det legger ikke på Minecraft til meg, men det, dere ser det egentlig ikke på en måte, for det er veldig speed up, ser jeg. Men, så dere ser noe å hjelpe med, at nei, forresten, jeg har fått den her på serveren nå, så, eller kanskje jeg hadde i forrige gang også, men jeg vet ikke helt. Nei, jeg hadde jeg ikke. Jeg har fått inn verden på server, så Sindre eller iVirus hadde har hjulpet meg en ganske stor del, og vi har hatt med noen par det, og skal jeg prøve å få med noen andre dudes med å hjelpe meg til. Men det dere ser, jeg og iVirus hadde hjulpet med noe, eller Sindre, så holder vi på å bygge munnen på taket. Det første dere ser nå, som dere så akkurat da, ta flere litt nedover deg, så har vi bygd da to sånne blokker utenfor muren, som er sånn, jeg husker ikke helt hvor mange den er, 6-7 høy, og så begynner jeg å regne. Men akkurat her nå så trøblet jeg litt rønn med å huske hvordan altså, mønstret var, pattern, på dere, hvordan blokkene skulle være. Fordi vi fant ut at vi skulle starte med å legg tre stykker, tre og tre, altså bakover, sånn. Dere ser at jeg har tre blokker der nå. Jeg legger alltid tre blokker. Og det fant vi ut. Men som ser, dere kommer, jeg kommer tilbake til det om noen par episoder. Ikke inn i episoden her, men det ble endret etter hvert. Men, altså ikke inn her da. Og, ja, det begynner vel, du skal vel bytte bildet her nå snart. At jeg hopper, nei, kanskje ikke. Jeg vet ikke helt, jeg tror det skal være det. Kanskje ikke, nei, det ble ikke lær. Det står det, men det ble ikke lær. Og jeg fortsatte med å bygge hele veien rundt her, mens Sindre gjorde motsatt vei, liksom, fra andre siden. Og vi tok det der noen par runder opp, og ja, det fungerte helt fint, egentlig. Det var litt problemer inniblant, men vi fikk det til, og ja. Det kommer snart et problem, ser jeg på, for at jeg bytter her snart noen vinkel fra, ikke fra vinkel, men til en der, lenger bort der, det er Sindre helt på, og det var litt trøbbel bortpå. Men vi fiksa det også, som dere ser snart her. Men her så ser dere at jeg kommer på langsida, liksom. At nå ser dere at jeg bytter her før jeg forbi Sindre. Her ser dere, og vi stussa litt på, jeg husker ikke helt konstant på, det var litt forskjell på, på en måte, hvor blokkene kom fra, liksom. Du ser at på der siden var noe, er det på høyre siden, så er det litt færre blokker inne på venstre siden, så vi bare lurte på det, hvorfor det ble sånn. Men det var, vi fiksa det, og det ble egentlig, vi fikk det til ganske bra. Så det er ikke noe stress. Så det kommer vel egentlig kanskje, det er litt musikk i bakgrunnen som dere hører, og ja, vi får se hvordan det her utvikler seg. Men som dere ser nå, ja, så har vi bare gjort egentlig det. Vi har lagt blokket oppå på hverandre for å få... Det er egentlig that's it vi har gjort. Vi har bare lagt blokket så at den har kommet seg innover. Og ja, det har tatt oss ja, en par dager, 3-4 dager kanskje. Altså hvis vi har spilt i strekk, så har vi kanskje... Jeg har gjort det på 2 dager, fordi vi hadde noen pauser, og vi var litt lei noen gang for at det var noe feil og sånn. Men jeg ser den kommer seg mot slutten nå, sånn, jeg fikk en e-post. Men jeg ser den begynner mot slutten her nå, så jepp. Da håper jeg dere gleder dere til neste episode. Så blir det vel noe annet der. Jeg ser at det overtider nå, men... så vi får... jeg håper du liker hva serien blir, og så kan du legge noen forslag til hva jeg skal gjøre på serien, liksom. Hva, altså, sånn... om jeg skal kommentere live mer og sånn der. Så blir jeg happy. Så gjerne like og abonner. Nei, like og kommenter og abonner hvis du vil. Så blir jeg glad. Da snakkes vi i neste video. Mikael Daxa, over og ut.